Alexander Kristoff, fortell litt om dette dramaet av en etappe. Jo, de kjørte veldig sterkt foran, og vi hadde egentlig kontroll hele dagen, men så stakk det to menn fra Lotto av gårde. Og jeg følte egentlig ikke det var alt for farlig, for det var fortsatt lenge igjen, men de var sterke mot slutten, og hele gruppa jobbet veldig bra på slutten. Pluss at løypa her er litt teknisk, og da er det vanskelig å kjøre inn, så da måtte jeg egentlig bruke hele mitt mannskap for å kjøre det inn, og hadde ikke så alt for mye hjelp inn mot mål. Så det holdt egentlig på å gå litt galt i spurten. Jeg var litt langt bakpå, men heldigvis kom jeg. Det er såpass langt og såpass sugen at det er kanskje ikke så farlig om det er 5 meter for langt bak når det starter. Hvordan er det å komme tilbake til Norge med en seier da, etter den sesongen du har hatt? Nei, det er kjekt å prestere på hjemmebane, selv om jeg har gjort det veldig bra nå i klassikerne, så er det kjekt å vise det også for norske publikum.